Har du noen gang tenkt på all den friheten du har? Du kan studere det du vil, og bli hva du vil. Du kan reise ut og vite at du alltid er velkommen tilbake. Ingen nekter deg å tro på det du vil. Eller stemme på akkurat de du vil. Men kanskje viktigst av alt, du kan fritt spre dine meninger. Lese, skrive og dele det du vil. Dette er London. Denne sendingen går på langbølger. Uten frykt for å bli fengslet. Eller enda verre. Jeg var 16 år da tyskerne okkuperte Norge. Vi kjempet i 5 år for grunnloven. Vær snill å ikke ta grunnloven for gitt.